Da har jeg den store gleden av å invitere, nei, ikke invitere, si velkommen til dette frokostmøtet i regi av Nordisk Østforum, tidsskriftet Nordisk Østforum. Og vi er utrolig glad for at så mange har tatt seg turen hit og håper dere har fått kaffe og litt mat og så videre. Og hvis ikke, så er det bare å ta seg en skive på vei ut også. Artiklen vi skal diskutere ligger også til utdeling her. Hvis dere ikke har fått tak i den, så kan dere ta et eksemplar på vei ut. Ja. Mitt navn er Marte, og jeg jobber med forskningspublisering og tidsskrifter i Cappelen Damm Akademisk. Det er vi som utgir Nordisk Østforum. Og jeg skal ikke si så mye her. Jeg skal egentlig bare si, hvis noen må på toalett, så kan dere gå rundt kaffebaren, ned en trapp og innover i lokalet. Det er gjennom kantina her. Hvis vi blir nødt til å bruke nødutganger, og det regner jeg ikke med, så kan dere bruke den inngangen dere kom inn gjennom. Eller så er det en nødutgang bak lydmann, altså inn til høyre her. Og så er det også en nødutgang ved toalettene. Ja. Så skal jeg egentlig bare få introdusere frokostens ordstyrer. Det er Natalia Moen Larsen. Hun er forsker ved NUPI med Russland som ekspertområde. Hun er også stipendiat ved Universitetet i Oslo. Og aller mest så sitter hun i redaksjonen i Nordisk Østforum. Vær så god, Natalia. Takk, Marte. Hei, og velkommen til dette frokostseminaret, som da har tittelen «Hva mener russerne om Frode Berg?». Og utgangspunktet for seminaret er en artikkel som ble publisert i Nordisk Østforum før jul, og som vi planla å lansere i januar, men så kom koronarestriksjoner, så vi kunne ikke lansere den da. Og så kom krigen nå i februar. Så vi har endret litt vinkling, så vi skal snakke om hva russiske kommentarfeltet snakker om når de snakker om Frode Berg-saken, selvfølgelig. Men vi skal også relatere det til dagens situasjon. Og opplegget blir som følger. Artikkelforfatter og stipendiat fra Universitetet i Bergen skal komme opp nå og introdusere sin artikkel i et kvarter. Og deretter så vil jeg invitere opp panelet, og det er da Jardar Østbø, som er professor ved Institutt for forsvarsstudier. Og han har da kompetansen innenfor russisk nasjonalisme, og har også da forsket på sosiale medier og sosiale bevegelser og demonstrasjoner. Og så er det da Morten Jentoft, som har vært NRKs korrespondent i Moskva ved flere anledninger, eller i Russland ved flere anledninger, og har skrevet en bok om Frode Berg i Grenseland, historien om Frode Berg og livet på innsiden av norsk etterretning og russiske fengsler. Så vi setter først av 15 minutter til Johanne, og så kommer da panelet opp, og de vil kort ha noen kommentarer. Og deretter så kommer jeg til å stille noen spørsmål, sette i gang diskusjon, og det blir også muligheter for spørsmål fra publikum, selvfølgelig. Og jeg vil også si at debatten er støttet av Fritt Ord og Norsk Tidsskriftsforening, og at den blir streamet direkte. Johanne, vær så god. Kjekt å se at det er så mange her. Som du snakket om, Natalia, så er det jo en helt annen kontekst for dette seminaret og dette møtet enn det som egentlig var tiltenkt. Så jeg skal selvfølgelig snakke litt om artikkel, men også prøve å sette det inn i denne nye situasjonen som vi er i. Jeg tenkte å begynne med å si litt om på en måte, hva denne artikkelen inngår i, som er mitt doktorgradsprosjekt. Det handler om å prøve å undersøke hvilke Norgesbilder som finnes på russisk internett. Hvilke fortellinger og hvilke forestillinger om Norge finner vi i brukerskapte diskusjoner, brukerstyrte plattformer. Og bakgrunnen for det handler jo litt om denne massive offentlige interessen og liksom moralske panikken som vi så etter det amerikanske presidentvalget i 2016. Når vi fikk disse avsløringene om
massive, hva skal vi si, sånn brukerdrevne kampanjer for å prøve å påvirke den offentlige debatten rundt dette. Og i kjølvannet av disse avsløringene så har vi hatt mye forskning og mye diskusjon og mye ny kunnskap om russisk informasjonspåvirkning rettet mot USA selvfølgelig, de store EU-landene og Østeuropa og de tidligere sovjetiske republikkene. Men fortsatt så er det ganske lite kunnskap om på en måte Norge og Norden kanskje mer overordnet inni denne større russiske informasjonsoffensiven, informasjonskrigen som vi kanskje kan si. Så det var på en måte en ting som jeg hadde lyst til å prøve å forstå litt mer av. Det andre jeg hadde lyst til å prøve å forstå litt mer av, det handler om å se litt bak denne her internasjonale informasjonsoffensiven fra Russlands side, og prøve å forstå på en måte disse kulturelle betingelsene, de nasjonale forutsetningene for det som vi ser internasjonalt. Hva er det som skjer innad i Russland, og særlig da på det russiskspråklige segmentet av internett, som vi gjerne kaller for RUNET. Så det var på en måte litt bakteppet. Så det doktorgradsprosjektet mitt, det tar utgangspunkt i tre ganske sånn konfliktfylte, omstridte hendelser i det norsk-russiske forholdet, for å prøve å se hvordan nettdebatten, hvordan brukerdebatten på russisk internett var rundt disse hendelsene. Den første hendelsen jeg så på knyttet seg til 75-årsjubileet for frigjøringen av Øst-Finnmark, der den røde hær slo tilbake tyskerne. Dette var i 2019. Det andre jeg ser på, det er cyberangrepet mot Stortinget i 2020. Og så er det jo dette med Frode Berg, som er grunnen til at vi er her i dag. Og det var jo en hendelse som har blitt diskutert veldig mye, skrevet mye om, Morten Jentoft blant annet. Men foreløpig så vet vi ganske lite om på en måte fortolkninger og forståelser av denne hendelsen i Russland. Så det var det jeg hadde lyst til å prøve å finne litt ut av. Så dette forskningsprosjektet mitt, både akkurat spesifikt om Frode Berg-saken, men i større sammenheng, det er jo et sånn type kvalitativt feltarbeid på russisk internett. Det handler om å på en måte kartlegge disse her kommentarfeltene og nettdebattene, både i nettaviser, russiske nettaviser, men også i sosiale medier. Så jeg har observert sikkert snart tusenvis av ulike kommentarfelt på Kontaktje, som er på en måte den russiske ekvivalenten av Facebook. Facebook har jeg også sett på. Twitter, YouTube, og så som sagt da, nettaviser. Da. Og spesifikt for denne her Frode Berg-saken så oppdaget jeg at det var på en måte to plattformer, digitale plattformer som var særlig aktive, der denne debatten rundt denne saken gikk veldig varmt. Og den ene plattformen, det var en blogger, Oberst Kassad, som han kaller seg. Han er litt sånn selvironisk, selvtitulert propagandablogger, kaller seg for den totalitære propagandens talerør. Og han har på en måte posisjonert seg som en sånn, grovt sagt pro-russisk blogger. Han er den mest populære per i dag, den mest populære bloggeren på russiske Live Journal, som er på en måte det største bloggsamfunnet i Russland, og fortsatt har en ganske sånn stor innflytelse på den offentlige debatten. Har i hvert fall hatt det tidligere. Så det var på en måte den ene plattformen, da vi så veldig, veldig mye aktiv kommentarvirksomhet, og den andre, det er noe som heter InnaTV, Inastrani TV, utenlandsk TV, som er et prosjekt innenfor RT, som mange sikkert har hørt om, som handler om å formidle ikke-russiske nyheter om Russland til et russiskspråklig publikum. Så det er rett og slett de kaller det for en gjenfortelling av hva utenlandske medier faktisk sier om Russland. Så det var på en måte de to sånn hovedplattformene jeg så på. Og
det som er interessant, jeg så jo på en rekke publikasjoner på disse plattformene, og de hadde ofte veldig ulik vinkling, men det vi så er at kommentarfeltene under de er ofte veldig, veldig like, til forveksling like. Og det gjelder ikke bare Frode Berg-saken, det er noe som man på en måte ser nesten litt uavhengig av akkurat hvilken konkret nyhetssak om Norge det handler om. At kommentarfeltene de har ofte en sånn egen, nesten litt sånn sirkulær dynamikk, en sånn kommunikasjon som gjentar seg igjen og igjen og igjen, uavhengig av den konkrete nyhetssaken. Enten det er cyberangrepet på Stortinget eller snakk om nordområdene, så er det på en måte ofte det samme som går igjen. Men hvis vi da går litt spesifikt tilbake til akkurat debatten rundt Frode Berg-saken, så er det et par ting som jeg vil trekke frem. Og det første som jeg observerte, det var jo at denne saken ble brukt som en sånn type politisk satire. Og Frode ble rett og slett en slags internett-meme, som var basert på dette Ringenes herre-universet. Vi kan jo kanskje tenke oss hvilken av disse karakterene Frode ble til. Men som en parodi på det da, at Frode ble liksom en sånn type parodi på denne Frodo-helten. Og vi så typisk en del sånne, det ble populært å på en måte skrive «Redd Frodo». Og det spiller inn i, altså denne internett-mimen om Frode Frodo, det spiller inn i en sånn type større satirisk diskurs på russisk internett, som handler om en sånn slags harselas med vestlige, men også russiske uavhengige medier sin dekning av Russland, på en måte som, hva skal man si, handler om å fremstille, ifølge mange av disse kommentarene, da, fremstille Russland som Mordor, denne ondskapens reir, og Putin som Sauron, denne ondskapens hersker. Så Frode Frodo ble på en måte en del av denne større internettsamtalen og kritikken som vi har sett vokse veldig siden 2014, og som hadde på en måte utspring i at noen vestlige medier sammenlignet Putin med Sauron og Russland med Mordor og ukrainerne med hobbiter. Så det ble på en måte overtatt og popularisert av disse russiske nettbrukerne selv. Denne satiren og denne internett-mimen, den gikk jo inn i på en måte en større fortelling om at Frode Berg-saken er del av en sånn større antirussisk informasjonskrig. Og da handler det på en måte om at mange av disse brukerne, de på en måte oppfatter seg selv som fanget i en informasjonskrig. De oppfatter at de blir bombardert med vestlig propaganda. Og at denne vestlige propagandaen forvrir historien om denne spionskandalen til å handle om at Frode er et offer, og at Russland da er den store skurken. Så dette ble jo på en måte en sånn fortelling om at vår fortelling om denne saken her, den handlet om å tegne et sånt offerbilde som ikke var reelt, og som rett og slett var et propagandaverktøy. Så mange av disse kommentatorene, de mente og opplevde at denne spionsaken ble brukt som et informasjonsvåpen mot Russland. Men i denne her antirussiske informasjonskrigen da, som dominerte samtalen, og som var veldig sentral for hvordan man tolket dette, så har Norge en litt sånn ubestemmelig rolle. På den ene siden så var det veldig mange kommentatorer som oppfattet at denne Berg-saken demonstrerer med all tydelighet at Norge ikke har noen suverenitet. Altså vi er okkupert av et imperialistisk USA og NATO, og vår etterretning er ikke vår egen etterretning. Norsk etterretning er amerikansk etterretning. Fordi at
Hvis vår etterretning hadde vært vår egen, så ville vi jo åpenbart aldri ha spionert på Russland. Det skjønner jo alle. Så på den ene siden så vekker denne her fortellingen om informasjonskrig et voldsomt sinne og debatt om at Norge er et legitimt militært mål som må njukes tilbake til steinalderen. Men på den andre siden så vekker det en sånn type sympati, en voldsom sånn medfølelse for at Norge er okkupert. Vi har ikke lenger noen suverenitet. Så vi så liksom en sånn type todeling. På den ene siden et voldsomt sinne mot Norge, men også en sånn sympati, stakkars Norge, som ikke ikke er et uavhengig land lenger. Og denne her Norges sympatien, den kom også til uttrykk i, hva skal man si, i en sånn type, altså at Norge rett og slett ble brukt litt sånn paradoksalt som et eksempel på en god nabo, og da selvfølgelig i kontrast til først og fremst Ukraina. Så det at man på en måte hadde en sånn type sympati med Norge, Norge ble satt opp som et eksempel på et land som har vært en god nabo. Nordmenn har vært gode naboer til russerne. Og blir brukt som en sånn type antitese til ukrainerne. Og veldig mye av dette handlet i de debattene som jeg så på om dette minnet om 2. verdenskrig. Denne spionsaken den utviklet seg jo i opptakten til dette 75-årsjubileet som jeg nevnte, knyttet til frigjøringen av Øst-Finnmark. Og veldig mye av denne diskusjonen handlet om at i Norge så har jo vi på en måte tatt vare på dette minnet. Vi husker disse sovjetiske styrkene som befridde oss og som beskyttet oss mot de nazistiske okkupantene. Mens i Ukraina så har vi fått en helt annen utvikling ifølge disse kommentarfeltene. Vi har banderitter, brutale nasjonalister som ikke bare har glemt at russerne beskyttet dem mot nazistene, men selv rett og slett har omfavnet nazismen, ifølge disse her kommentatorene. Så det er kanskje på en måte hovedfunnet mitt da. Ja. Hovedfunnet mitt er at vi ser en sånn voldsom kollektivt narrativskifte i disse debattene fra norsk-russiske forhold til russisk-ukrainske forhold. Kommentarfeltene under saker som handler om Norge, de ender på en måte opp i Donbass, på Krim, i Svartehavet. Og hele diskusjonen blir på en måte forflyttet. Og jeg vil også gjerne trekke frem, på en måte i tillegg til dette voldsomme sånn digitale raseriet mot Ukraina som vi så i disse kommentarfeltene, der på en måte kommentarfeltene ble en slags plattform for å fortelle historien om Ukraina sitt svik, om den grusomme utviklingen i Ukraina, i stedet for å snakke om Norge på den ene siden, men på den andre siden også en plattform for å rett og slett kritisere Russland sitt eget uavhengige medielandskap. Så vi så sånn voldsomt digitalt raseri både mot Ukraina, men også mot Nova Gazeta, Echo Moskvy, altså disse på en måte uavhengige russiske mediene, som ble beskyldt for å rett og slett være propagandakanaler for NATO, for USA, og være en sånn type femte kolonne, en forræderisk femte kolonne, som på en måte ga talerør for den informasjonskrigen og innenfor Russlands grenser. Så i tillegg til at vi fikk en sånn forestilling om at hele denne debatten er så dominert av en russisk-vestlig informasjonskrig, så er det også et element der som handler om at man er under angrep fra innsiden også, at russiske uavhengige medier og på en måte den offentlige debatten er selv så giftig, og man må på en måte renske ut disse her femte kolonistene da. Så det er kanskje hovedfunnet mine på den ene siden, dette her voldsomme raseriet mot Ukraina, men også et sånn voldsomt behov for å renske ut medielandskapet innad i Russland. Og det er jo selvfølgelig
Det er sterkt og det er slående å se tilbake på dette materialet som er ganske mange år gammelt etter hvert nå. Dette er jo mitt materiale fra, primært fra 2018-2019. Og man kunne på en måte kanskje argumentere for at dette er litt sånn ytterliggående, konspiratoriske, marginale ytringer. Men så ser vi på situasjonen i dag, og så ser vi at denne kommentarfeltretorikken den har gjenklang i Kreml, og den brukes som et argument ikke bare for å invadere Ukraina, men for å strupe uavhengige medier innad i Russland. Så det er ganske sånn forstemmende å se tilbake på disse her debattene der man ikke bare gjentar denne fortellingen om Ukraina sin kollaps, Ukraina sitt svik, men også på en måte denne ideen om en informasjonskrig som tvinger frem nødvendigheten av å rett og slett rense ut sin egen ytringssfære, sitt eget informasjonslandskap. Jeg lovet å si helt kort noe om hvilke Norgesbilder som vi ser akkurat nå. Og det første jeg må understreke, det er jo at det er jo selvfølgelig ikke Norge som dominerer russiske nettdebatter akkurat nå. Men det er noen trender som vi kan se. Det som jeg synes er interessant, det er jo at vi ser ganske mye diskurs knyttet til at ok, nå har Norge endelig tatt av seg masken. Norge har vist hvem vi egentlig er. For noen dager siden så kom jo myndighetene ut med sin oppdaterte liste over ikke-vennlige land. Og Norge er selvfølgelig på den listen. Og det er mye debatt som handler om at okay, dette nordiske broderfolket, som er bundet sammen med Russland gjennom dette krigsminnet og denne felles kampen mot nazistene, de har nå virkelig vist hvem de er. Vi har vist hvem vi er. Vi har på en måte sviktet denne felles historien, felles arven med Russland. Vi har tatt nazistene sin side. Og det gjør oss til et legitimt mål i mange sine øyne. For atomvåpen, ganske sånn skremmende, voldsforherligende retorikk. Jeg vil likevel fremheve at det absolutt er motstemmer. Det er definitivt motstemmer. Ikke bare nå, men også under denne Frode Berg-saken. Jeg synes det er interessant å se en kampanje nå i mange av disse kommentarfeltene, i hvert fall kanskje sånn begynnelsen til en kampanje, der man ser en del brukere som rett og slett poster sånne lange rants om hva som skjer i Ukraina. Hva er det som faktisk skjer her? Sant? De legger linker til videoer, til telegramkanaler, til bilder, på en måte som bombarderer noen av disse kommentarfeltene med rett og slett alternative fortellinger om denne krigen. Så det foregår en kamp, og disse brukerne selv de opplever veldig sterkt at de nå er del av en sånn type, rett og slett en informasjonskrig. De er digitale guerillakrigere. Takk, Johanne. Det var kjempeinteressant. Da kan jeg be panelet om å komme opp. Ja, dere har lest artikkelen, så vi kan jo starte med bare noen korte kommentarer til artikkelen og hva dere tenker. Jardar, vi kan jo begynne med deg. Ja, jeg har jo lest artikkelen. Jeg er så heldig å få være en av Johannes veiledere, så jeg har fått følge dette arbeidet fra den spede begynnelse til det resultatet som er nå, nemlig at det er en glimrende artikkel, også et skoleeksempel på hvordan man kan bruke kvalitativ forskning til å få fram veldig viktig og relevant kunnskap om et felt som ofte er dominert av veldig kvantitative tilnærminger med bruk av dataverktøy for å analysere informasjonen. Og det viser jo også at det er også en slags kjepphest jeg har, hvor vi har en medievirkelighet med
overflod av informasjon og støy og desinformasjon. Hvor mange former for informasjon i økende grad blir gjort til et våpen, så er det lett å bli forvirret. Forvirring er jo i seg selv et mål hos aktører i denne informasjonskrigføringen. Så har det da vært noen avsløringer av disse berømte trollfabrikkene i Russland, og en da erkjennelse de siste årene av hvor viktig propaganda og informasjonsoperasjoner er for det russiske regimet. Så har man da fått et intenst fokus på faktasjekking, og at man ser etter Kreml overalt i informasjonslandskapet. Også dette trollbegrepet, i hvert fall i norsk kontekst, innebærer jo da at det, bare man får liksom trollene ut i lyset, så kommer det til å sprekke. Bare man får faktasjekka påstandene, så vil det liksom falle. Men det er, mener jeg, feil, og det mener jeg og er også at denne artikkelen viser at det er et mye mer komplekst bilde enn som så, og at det er narrativer som ikke utelukkende kontrolleres av propagandistene, men det plukkes opp og bygges videre på, og så slår de da tilbake. Så det er dette med sånne naive oppfatningen av internett som enten et propagandaverktøy eller en frigjøringsteknologi er veldig mye mer komplekst enn som så, og denne artikkelen er veldig godt eksempel på det, eller viser denne artikkelen veldig klart. Takk skal du ha, Morten. Det siste som du sa der synes jeg er veldig viktig. Altså, jeg kan ikke si at jeg i mine mange år i Moskva, eller den siste perioden hvor disse tingene kom opp, har vært en spesialist på dette her, men jeg hadde nære medarbeidere i Moskva som fulgte sosiale medier veldig, veldig sterkt. Og jeg er helt enig at, og det er viktig å få fram det, at dette bildet av Russland som vi kan ikke skape her hjemme om at dette er noe som er styrt fra en bygning i St. Petersburg, det er ikke riktig. Det er ting som skjer i den bygningen der også da, men det er et veldig komplisert bilde på veldig mange nivåer. Og derfor så er det jo kjempeinteressant at du går inn i dette her på den måten som du har gjort her da. Det synes jeg er veldig, veldig prisverdig og veldig interessant. Så har jeg et par hjertesukk da. Jeg tror det er første gang jeg har sett en artikkel der en anmeldelse av en kilde er det som oppstår som kilde, men ikke selve kilden selv, og det gjelder selvfølgelig min bok da. Jeg synes jeg, du bør rette opp senere, altså. Det virker veldig rart etter min mening. Altså. Det er ikke for å fremheve min egen bok, altså, men det er rart at bare anmeldelsen er best som kilde, og ikke boken min. Og så er det en liten ting som er interessant her. Frode Berg-saken og russiske myndigheters bruk av den saken der. Altså, jeg skriver jo i boken min at russiske myndigheter her hadde en veldig bevisst strategi på å la denne saken gå sin gang, leve sitt eget liv. Det var den beste taktikken de kunne gjøre. Men du skriver også her i boken, og jeg er litt slem da, men du skriver at Maria Sakharova sa at denne hendelsen ikke er viktig. Men det var meg som stilte spørsmålet til Maria Sakharova den gangen på den pressekonferansen. Så der kan du si at hun sa at denne saken ikke er bra for forholdet mellom Norge og Russland. Ja. Så det må du også rette opp, altså. For det er bare en liten ting. Men det interessante er at russiske myndigheter nok helt hadde en bevisst strategi på å la dette gå sin gang. For dette var jo en glimrende sak for dem. Så de trengte ikke å gjøre så veldig mye, sånn at de kunne overlate den til de sosiale mediene. Det var på en måte deres strategi her, sånn som jeg opplevde det. Men det var jo også eksempler på at de har jo trukket saken frem ved enkelte ganger, for eksempel i forbindelse med når Norge har beskyldt Russland for spionasje i Norge, så har jo de kommet frem med den. Så vidt vi vet, så er det kun én person som er arrestert for spionasje, og han ble arrestert like ved en røde plass i Moskva. Så det er klart at i enkelte ganger, når det har vært nødvendig, så har de trukket den opp. Eller så har de latt den leve sitt liv i disse her kommentarfeltene som du tar utgangspunkt i her. Og jeg synes jo det er utrolig interessant også det som du trekker fram, at, og det skriver jo jeg også om i boken min, altså, jeg skriver jo ganske mye om det storpolitiske bakteppet her, og ikke minst også at Ukraina i Frode Berg-saken er et bakteppe ved flere anledninger.
i forbindelse med etterforskningen av saken. Og det skriver jo også, det kommer jo også fram i etterforskningsmaterialet, at nettopp denne linken til Ukraina, altså der Norge jo bruker en postadresse i Ukraina, sant, som, der hvor de sender da denne informasjonen som i virkeligheten er styrt ifra Russland. Det var jo noe som russerne var ekstremt opptatt av, som et bevis på at Norge er involvert i denne konflikten mellom Russland og Ukraina også. Så det, men det at disse debattene etter hvert også dreier seg inn i forholdet til Ukraina, sett i lys av den situasjonen som vi har i dag, er jo også kjempeinteressant. Og dette med Ukraina som en sånn, kan du si, et emne for forakt og skuffelse hos veldig mange russere, det har ligget i sosiale medier i veldig, veldig mange år. Det har jo jeg opplevd også. Altså en enorm indignasjon over at disse ukrainerne går sin egen vei. Det har jo bygd seg opp, og til slutt så eksploderer det i den tragedien som vi ser i dag, som jo er en tragedie like mye for Russland som Ukraina, etter min mening. Altså. Men altså, mine små anmerkninger her, ikke ta det negativt også, men bare som, du kan jo eventuelt gjøre noe med det når du jobber videre med det. Veldig flott at det er noe sånn som dette blir gjort, og jeg har jobbet veldig lite med sosiale medier og sett på det. Men som sagt, jeg registrerte det jo hos mine medarbeidere i Moskva, at de fulgte veldig mye med på disse sidene her, og det er interessant at du på en måte har gått inn og systematisert og setter det inn i en kontekst som er superrelevant i dag. Takk. Johanne, har du lyst til å svare? Jeg har litt å gå på før jeg har dine retoriske nådegaver, Morten. Men nei, altså, jeg synes jo det er jo selvfølgelig veldig interessant og spennende og kjekt. Det er jo fantastisk å få høre litt og få litt tilbakemeldinger fra folk som er langt mer erfaren enn meg selv. Først litt det Gjerda snakket om. Ja, jeg er helt enig i at vi på en måte, når vi snakker om dette med russisk informasjonspåvirkning, så er vi på en måte, vi blir kanskje litt for opptatt av staten. Og vi ser liksom Kreml overalt, og vi ser på en måte denne her trollfabrikken overalt. Men det som jeg og veldig mange andre forskere på en måte snakker mer om nå, det er jo dette begrepet på en måte deltagerpropaganda. Der propagandaen på en måte blir et sånt desentralisert fenomen, sant? Dette bildet vi gjerne har av et liksom sovjetisk propagandaapparat som er veldig sånn vertikalt, hierarkisk, det kommer fra toppen ned, sant? Det preger kanskje fortsatt en del av tenkningen vår rundt denne her russiske informasjonskrigen. Men da er det jo veldig viktig at vi på en måte får mer forståelse for den dynamikken som faktisk er i det nye medielandskapet, som vi selv kjenner selvfølgelig fra vår egen samfunn også, sant? Og dette er på en måte ikke bare denne deltakerpropagandaen, det er jo absolutt ikke bare et russisk fenomen. Og jeg synes også, på en måte, kanskje noe som jeg ikke kunne gjerne snakket mer om, det er jo denne konspirasjonstenkningen, sant? Og det er jo klart at mange av de debattene som jeg så på, det er jo, altså Norge forsvinner litt inn i bakgrunnen av en sånn type større konspirasjonsfortelling, sant? Om på en måte NATO og USA sitt sånn evigvarende angrep på Russland. Og denne konspirasjonsfortellingen, og det som på en måte ny konspirasjonsforskning snakker om, det er jo en sånn type konspirasjon uten teori. Denne konspirasjonsretorikken, den handler ikke om å liksom fremlegge beviser, eller argumentere, eller forklare. Den handler bare om å gjenta igjen og igjen og igjen og igjen, akkurat det samme budskapet, den samme meldingen. Og det er jo litt det som jeg nevnte om denne her type sånn sirkulære kommunikasjon, sant? At du ser at kommentarfeltene under totalt ulike nyhetssaker er nesten identiske. Du får denne plattformen for sånn type skuffelse og svik over Ukraina, selv om egentlig det handler om gassledninger, eller det handler om grensesonen i nord. Så det er liksom en sånn type veldig sånn, ja, nesten en liksom muntlig tradisjon der man liksom gjenforteller og gjenforteller og gjenforteller.
Og så er jeg, jo enig i det du sier. jeg har ikke brukt boken din som skilde. Og det handler jo litt om at kanskje, altså det som jeg ser på, og det som denne større saken egentlig handler om, har jo vist seg å ikke egentlig handle om Frode Berg. Det handler om på en måte, rett og slett, ja, som jeg sa, det handler om USA, det handler om, Ukraina. Frode er liksom en sånn, ja, han ble en liten meme, men han er på en måte, det er ikke han som er fienden her, sant? Det er ikke han som er antagonisten, og det er ikke engang Norge som nødvendigvis er antagonisten. Antagonisten her, det er på en måte USA, det er NATO. Og så forsvinner Frode og vi nordmenn litt sånn inn i bakgrunnen. Det er jo superinteressant i lyset av dagens hendelser. Jeg vil bare åpne for spørsmål fra salen. Da vil det være en, og jeg har et spørsmål allerede. Og jeg ser at du også har notert, Jardar, så ordet kommer tilbake til deg etterhvert. Men vi har et spørsmål for første rad her. Hvem er disse, ja, jeg sier med her først kanskje, Helge Blokkesrud fra NUPI. Hvem er disse deltakerne i kommentarfeltet? Er det troll? Er det Ivan og Olga? Er det autogenerert? Altså, hvem er det som snakker der? Og i forlengelsen av det, når du sier at det, uansett hva temaet er, så kommer man til de samme irrelevante tematikkene, eller man kommer til de samme konklusjonene, skyldes det at dette her er noe som er produsert og regissert, eller er det den kollektive fortellingen som driver det fram? Hvor det er de bakenforliggende store temaene, og det er derfor man ender opp der. Mm. Det er jo det store spørsmålet. Kan jeg... Ja. Og det er jo på en måte ja, den store stjernemerket bak min forskning, det er at fokuset mitt, og jeg har ikke hatt mulighet til å på en måte avdekke hva som er falskt, hva som er ekte, hva som er på en måte produsert i disse trollfabrikkene, hva som er produkter av en sånn type direktiv eller skjult kommunikasjonsstrategi fra Kreml. Jeg vet ikke, rett og slett, hvor mye som er manipulert, hvor mye som er automatisert, hvor mye som er profesjonelle troll som sitter her inne og skriver kommentarer. Men poenget er at det gjør jo ikke brukerne heller. Så mitt argument er jo på en måte at nettopp denne usikkerheten, det at du ikke vet hva som er ekte, hva som er falskt, hvor staten begynner og slutter, og hvor massene begynner og slutter, det er en del av denne her informasjonskrigen og propagandadynamikken. Og vi ser at det blir en sånn metadiskusjon, sant? Altså brukerne selv anklager hverandre for å være troll, for å være Kreml-bots, eller amerikanske bots og amerikanske troll. Det er et så sentralt tema i disse diskusjonene her. Hva er ekte og hva er falskt? Så det er en sånn voldsom sånn forvirring og en desorientering, som Jardar også var inne på. En voldsom sånn, nesten sånn epistemisk krise. Man vet rett og slett ikke hva som er sannheten og hva som ikke er sannheten. Så jeg har egentlig ikke noe svar. Mer en sånn type observasjon av at nettopp den forvirringen og desorienteringen er så sentral i disse debattene. Jardar, har du noen tanker om dette? Ja, nei, jeg noterte egentlig bare for å lære, men jeg kan godt si litt mer, for det er jo veldig viktig dette her med selve narrativets kraft, ikke sant? Det er ikke en tvil om at mye av det som kommer fra disse trollfabrikkene, og fra bots særlig, er søppel sånn innholdsmessig sett, men selv om det er da det politiske budskapet i denne diskursen her, også når det gjelder de såkalt gode kommentarene, da, så er de beste, i anførselstegn, da, kommentatorene. De er litterært kompetente, språklig kompetente, sjangerbevisste, bruker mange virkemidler, trekker på masse referanser og andre narrativer. Og det, nettopp dette her gjør dem jo veldig...
vil jeg hevde, motstandsdyktig mot våre forenkla begreper, da, nærmest protestantiske begreper om fake news versus fakta og faktasjekkede nyheter. Så det finnes selvfølgelig fake, det finnes fakta, men når du da står opp mot en litterær stormakt da, som også spiller på, appellerer til fordommer, myter, komplekser, både hos russer og andre, så blir det, det er noe som er ganske vanskelig å forsvare seg mot, vil jeg si. Nei, altså jeg synes det som du også trekker frem her, hvordan dette ble brukt mot det lille som da fremdeles var av liberal presse i Russland, er veldig interessant. Altså, det var jo noe som vi opplevde også da, i forbindelse med Frode Berg-saken. Det var ikke det at den liberale pressen direkte gikk inn og på en måte forsvart eller anklaget den russiske sikkerhetstjenesten FSB da, for å på en måte ha provosert Norge i denne saken. Her. Det så ikke vi noen eksempler på offentlig. Altså, Ilja Novikov, Frode Bergs advokat, lot seg jo intervjue et par ganger og gikk jo også ut med, for oss som tolket det, veldig interessant informasjon, der han på en måte bekreftet at Frode Berg hadde vært på oppdrag for etterretningstjenesten før. Frode Berg gikk ut med dette selv, hvis man leste litt gjennom linjene på det som han skrev. Men likevel, hvordan man vrir på dette her i sosiale medier, den liberale pressens på en måte illojalitet mot den russiske staten, femte kolonne-narrativet, det synes jeg er kjempeinteressant. Og det kulminerer jo nå da med det som vi har en situasjon nå da med total sensur i Russland. Så det synes jeg er veldig interessant at du trekker fram det at man på en måte bruker da denne saken her som et eksempel på hvordan det, man på alle mulige måter da prøver å stille spørsmål da ved den liberale pressens lojalitet overfor den russiske staten. Det synes jeg er kjempeinteressant. Takk, jeg minner om at dere kan stille spørsmål, det er bare å rekke opp hånda. Ja, da har vi et spørsmål litt lenge bak der, ja. Ja, Brynjulf Risnes, advokat. Jeg var jo med på den saken her litt fra innsiden, og for det første er det veldig interessant å lese den artikken. Jeg har aldri sett en sånn analyse av kommentarfeltproblematikken i hele tatt. Da var det jo spesielt spennende at det var en sak som angikk meg, så ble det litt mer, hva skal jeg si, tydelig hva dynamikken er i disse kommentarfeltene. Som for så vidt Morten allerede har vært innom, så sto jo også og Novikov i litt sånne dilemmaer i forhold til med hvilken informasjon vi skulle gå ut med til ulike tider. Og det var jo en veldig bevisst politikk å ikke si noe til russiske medier, spesielt ut fra hans rådgivning da. Og sånn at hvis man ser på, så han var jo veldig mye i russisk media i perioden, men hele tiden med andre saker, altså disse ukrainske sjømennene som ble arrestert av russisk marine, blant annet rettssaken mot Titiev, altså memorial i Tjetjenia for eksempel, som var en relativt stor sak, i hvert fall i liberal presse i Russland. Mens Frode Berg-saken er helt fraværende, og det var helt bevisst, altså han ville ikke kommentere det. Og det var ut fra en overbevisning, sånn som jeg forstod, at det kunne ikke komme noe godt ut av det. Spørsmålet, for å komme til det til slutt, så jeg forstår det som ut fra de funnene du har, at disse kommentarfeltene, de lever på en måte sitt eget liv uansett. Så spørsmålet, vil det ha noen betydning om vi, det betyr han da i dette tilfellet, hadde vært mer aktiv som originalkilde, sagt mer til ulike russiske medier. Takk. Ja, takk for spørsmål, og det er jo, jeg må jo si det, jeg synes jo det er veldig kjekt og gøy at dere hadde lyst til å komme. Og dere sitter jo selvfølgelig på en helt annen kunnskap om innsiden av denne saken her. Men jeg tenker jo at sånn som jeg observerer det, og det gjelder generelt på en måte dynamikken på det russiske internettet, sant? Så er det jo ofte, det er en voldsom sånn taushet fra statsapparatet og fra myndighetene.
rundt ulike politiske saker. For eksempel selvfølgelig cyberangrepet, sant? Altså det er bare sånn kategorisk nei, vi har ingenting med dette å gjøre, og så punktum. Og jeg vil jo også si i Frode Berg-saken, selv om vi fikk jo selvfølgelig uttalelser om at ja, nei, dette er ikke noe bra, men likevel så var det veldig stille, veldig lite narrativer, veldig lite fortellinger og informasjonsstrøm om dette. Og observasjonen min er jo kanskje at desto tausere det er i de tradisjonelle mediene, og desto mindre informasjon man har, desto mer spekulerer disse kommentarfeltene, og desto mer aktivitet, og desto mer får du liksom konspirasjonstanker og en sånn overflod av narrativer. Akkurat på en måte hvordan man eventuelt kunne ha påvirket det, Det er jo vanskelig å si. Jeg tror nok at, som jeg nevnte, så lever, ja, som, og du også sier, disse kommentarfeltene lever litt sitt eget liv, og disse fortellingene som vi hører igjen og igjen, de blir repetert nesten helt uavhengig av hva slags informasjon man har, sant? Men jeg tror nok det er et poeng at i denne saken her så var det så lite informasjon. Det var så taust fra norsk side, fra russisk side, fra advokatene og Frode Berg sin side. Og nettopp den tausheten, det gjorde at brukerne og disse brukerdebattene ble så aktive. For det var liksom en sånn vakuum der oppe, som gjorde at på en måte fikk sånn grobunn for en voldsom sånn spekulasjons- og diskusjonsaktivitet i disse grasrotplattformene. Da. Er det noe dere andre vil legge til her? Nei, da, altså, vi opplevde jo akkurat det samme, sant? Altså, at det var jo, bortsett fra disse her ytterst få kommentarene i starten der, så var det jo taust. For oss som skulle dekke denne saken i pressen, det var jo disse rettsmøtene der, det var litt action, for å si det sånn da. Men ellers så var det jo helt taust fra norske myndigheter sin side også da, etter at de fikk samlet seg, og etterretningstjenesten selv alt over på Utenriksdepartementet. Og de sa at vi jobber med saken. Og på russisk side så var det jo ikke heller mulig å få noe mer kommentarer. Altså. Det var det jo ikke. Så jeg tror ikke at det hadde hatt noe betydning om Ilja Novikov eller du, Brynjulf, hadde gått ut noe mer. Altså, at det hadde hatt noe betydning for den diskusjonen som han levde sitt liv i russisk press. Det som er interessant også, da, det er jo spørsmålet om var det på noe tidspunkt, altså du nevner at noen av disse bloggerne har bakgrunn i det militære og i sikkerhetstjenesten, og det er jo helt sikkert at det har de. Var det på noe tidspunkt noen lekkasjer der? Altså, fikk de noe materiale fra etterforskningsenheten i FSB, som var nytt og spesielt? Vi fulgte jo med noenlunde på dette her da, så godt vi kunne, men jeg kunne ikke se at i ettertid da, i forhold til det materiale som jeg har jobbet med, at det ble sluppet noe spesielt om etterforskningen av saken via sosiale medier. Hvis du har noen kommentarer på det. Jeg har ikke sett noe, sant? Nei. Jeg fikk jo også inntrykk av at mye av denne her, på en måte, brukerdrevne debatten, den var jo egentlig ikke sentrert rundt ny informasjon i saken, eller desinformasjon kanskje, hvis vi kan si det. Den var jo nettopp på en måte sentrert rundt disse store fortellingene. Sant? Det handlet ikke om saken og utviklingen i saken, det handlet om på en måte hva sier dette oss om forholdet mellom Russland og Vesten, og selvfølgelig Ukraina. Så på en måte selve den nyhetsstrømmen og konkrete informasjonskilder, som du sier, det var nesten fraværende. Og det er jo interessant egentlig det, for det er klart at her hadde jo russerne, de satt jo på en jævla god sak, for å si det på godt bergensk, altså, sant? Altså, de hadde jo alt, de hadde jo det upper hand her, sant? Og de kunne jo sluppe ting, se her, norsk etterretning bruker Ukraina, sant, i et spill mot Russland, og norsk etterretning lar seg bruke av amerikanerne for å få ut opplysninger om kapasiteten til de russiske atomubåtene, for det var jo det dette handlet om, sant? De kunne jo ha gjort det, men de gjorde ikke det, antageligvis utifra at de ikke ville slippe ut informasjon om hvor mye de visste, og om hvordan deres metoder var, tenker jeg, altså, som sånn, at de rett og slett ville bare holde på disse hemmelighetene sine, om hvordan de hadde lurt norsk etterretning trill rundt i denne saken her, da. Men det er klart at det er narrativet om at de så på denne saken som et godt eksempel på hvordan Norge og norsk etterretning ble brukt av amerikanerne, og der også Ukraina var involvert,
altså nå snakker vi jo utenom egentlig bloggsfæren da, det er jo noe som selvfølgelig russerne har tatt med seg i sin argumentasjon i dag. Ja, Gjerdar, har du noe å legge til helt til slutt om dette temaet før jeg skifter litt til dagens situasjon? Nei, det er bare å gå videre. Ja. Fordi at, Johanne, du skrev i din artikkel at Runet har en sterk tradisjon for autentisk, aktiv debatt. Og det var polyfont og mangfoldig. Og i løpet av de siste to ukene har jo vi som observerer russiske medier sett en tydelig begrensning av, av internett og av mulighetsrommet for å uttale seg kritisk i Russland. Har du noen tanker om dette? Ja, det er jo, må jeg si, det er sterkt å se det som skjer nå, og det som har skjedd. Og som jeg nevnte, så er det jo, jeg synes jo det er påfallende og skremmende å se at en del av denne her, som sagt, kommentarfeltretorikken, der man på en måte demoniserer denne frie, uavhengige, ofte liberale pressen, den har på en måte blitt mainstream, sant? Og vi ser liksom de samme fiendebildene tegnet på et mye høyere nivå. Jeg synes også det er interessant å se en del av denne debatten rundt internasjonale sosiale medieplattformer. I de på en måte kommentarfeltene som jeg ser nå, så er det veldig mye sånn isolasjonistisk retorikk. Det er mye, det er mange brukere som sier at, altså til og med før Facebook ble blokkert, så var det mye snakk om at, ok, dette er jo, Facebook er liksom en fake-fabrikk, vi er nødt til å, dette må vi bare ha, stenge, dette må vi ha vekk fra det russiske informasjonslandskapet. Samme om Twitter og YouTube. En veldig sånn sterk oppfatning av at disse internasjonale plattformene, der man har selvfølgelig russiske brukere, men også fra hele resten av verden, og der man har en sånn alternativ informasjonsflyt og strøm, det er noe som vi Russland må vekk fra det, Russland må ut av det. Og at på en måte man ikke bare ser denne her debatten om at de tradisjonelle liberale mediene må vekk fra informasjonslandskapet, men også rett og slett disse her sosiale mediene som har vært tross alt frie, relativt frie i alle fall, lenge. Og den på en måte sånn nasjonalistiske diskursen som kanskje også Gjerda kan snakke litt om, den har jo virkelig eksplodert og virkelig på en måte tatt over denne metadiskusjonen om liksom det russiske informasjonslandskapet. Da. At nå må vi virkelig kutte alle bånd. Nå må Russland implementere dette her suverene internettet, som vi jo har sett har vært et langvarig initiativ, men nå er det liksom virkelig mange brukere som i denne informasjonskrigen mener at okay, nå må vi faktisk kutte oss helt vekk. Og det synes jo selvfølgelig andre brukere er ekstremt skremmende. Jeg synes det er skremmende. Hva kommer til å skje videre nå? Hvordan blir dette her meningsrommet fremover? Det er ganske sånn utrolig å følge med på det akkurat nå. Og det er en sånn oppfatning som jeg nevnte om at man er liksom i en sånn apokalyptisk situasjon nå, og veien videre er på en måte helt skyggelagt og veldig vanskelig å se. Takk, Johanne. Nå er det bare 5 minutter igjen, og jeg så det var et spørsmål fra salen. Hvis noen flere har spørsmål, så er det bare å melde seg nå, for nå skal vi snart avrunde. Hei, Linn-Karin Andreasen. Når du snakket i sted om illusjonen av det gode naboskapet som har falt, i Norge så snakker vi om det gode naboskapet og forholdet til Russland på to hovedsakelige nivåer. Fordi det gode naboskapet, det er en historikk som er lokalt. Det er en lokal forankring som går langt tilbake fra, mye lenger tilbake enn 2. verdenskrig, men også den der samarbeidet, grensesamarbeidet på tvers. Mens det politiske Norge har en viss annen holdning, og de er ikke alltid enige. Merker du den typen gjenkjennelse av nivådeling også på russisk side?
Ja, det er et veldig godt spørsmål og veldig viktig poeng du kommer med der. En tidligere artikkel som jeg nevnte, som jeg skrev før denne Frode Berg-artikkelen, den handlet jo nettopp om dette frigjøringstematikken, sant? Og der jeg på en måte så på sosiale nettverk i nordområdene, og hvordan den debatten foregikk i kontrast til nasjonale medier og kommentarfeltene i de store nasjonale mediene. Og jeg observerte jo absolutt at det er veldig store forskjeller der. Det som jeg synes er skremmende nå, og dette er jo, må jeg jo si, dette er jo anekdotisk, det er for tidlig å si allerede, men når jeg nå går tilbake til disse sosiale nettverkene og ser på hvordan blir Norge omtalt, hva er diskursen der inne, så er det en helt annen tone. Og det er denne her lokale forankringen har nesten liksom blitt oppløst. Og det er mye mer en sånn gjenklang og ekko av det vi ser på en måte på det nasjonale nivået. Så det er kanskje den sterkeste observasjonen, altså veldig foreløpig og anekdotisk selvfølgelig, men at den liksom de lokale sosiale nettverkene som har denne forankringen i grensesonen i større og større grad adopterer den retorikken som vi har sett på politisk, offisielt nasjonalt nivå. Takk, Johanne Gjerdar. Siste kommentar er det vi har tid til. Ja, nei, det er jo interessant det du nevner med at kommentarfeltretorikken har blitt mainstream, og det er jo også veldig skremmende. Vi har jo da sett Putin i sin berømte omtale av den ukrainske politiske ledelsen som en bande med narkomane nynazister. Så det viser jo hvor... hvor viktig de narrativene, den retorikken, den tankegangen som foregår i kommentarfeltene, uten at det er at Putin har plukket det fra et kommentarfelt, for han er jo berømt for ikke å bruke internett i hele tatt, eller selv. Men det viser bare hvor viktig denne forskningen er, da. Takk. Morten? Nei, vi snakket om her i sted, også denne... Altså disse differensieringen mellom det lokale, altså Barentsregionen, at man har en slags egen, et eget narrativ i det området der som ser litt lenger og litt utover den krisen vi har nå, at det er i ferd med å forsvinne også. Det er også ganske skremmende perspektiv hørt på radio nå i dag tidlig, at hvis vi skal nekte for eksempel russiske fiskebåter å komme inn til Norge, så vil jo det siste rest av samarbeidet oppe i nord dette ihop, altså. Så det er jo en utvikling nå som er utrolig fort og utrolig negativ. Det er jo også vi ser jo også at blant de russiske styrkene som har litt største tap i Ukraina nå, er jo de avdelingene som ligger på grensen til Norge. Det er en sak som er ganske lite kjent, men som jeg har jobbet med de siste dagene. Det kommer nok også til å virke inn her, altså. Soldater fra Sputnik og den 200. motoriserte brigaden som ligger i Petsjengerdal har jo gått på vanvittige tap i Ukraina. Det betyr at krigen er tett inn på Barents, altså oppi der i nord, da. Og dette vil jo antageligvis påvirke også klimaet der, da. Så det dystre perspektiver akkurat nå, da. Så det vil jo sikkert gjenspeile seg også i hva som skrives lokalt og sånt også, da. Så jeg vet ikke om det går an å se noe lys akkurat nå, men det er ikke akkurat så veldig mye å se her vi sitter akkurat nå, da. Ja, for det er jo dystre tider, og vi vet ikke hvordan det vil utvikle seg. Altså, tiden vil vise. Og jeg vil gjerne takke panelet for en kjempegod diskusjon. Veldig interessant. Jeg kunne sittet her lenger, men publikummet må sikkert videre. Og jeg vil takke publikummet for at dere kom og hørte på oss. Takk skal dere ha.